Så er det klart for kveldens meningsmåling, Kjetil, og SV er i trøbbel. Ja, SV er i hvert fall det partiet som utmerker seg mest på vår måling i kveld. Disse tallene kom inn like etter klokka 8 i kveld fra TNS Gallup, og som vi ser så er det små endringer på de fleste partiene i dag. Vi ser at Høyre fortsetter så vidt sin fremgang, mens Arbeiderpartiet faller noe. Men det mest interessante er SV, som nå faller for tredje dagen på rad, ned 0,8 prosentpoeng til 6,1, og SV er nå på nivå med sitt svake valg for to år siden. La oss da se på mandater på Stortinget. Vi tar fram venstresiden her og ser at de fortsatt ikke har flertall. 79 til sammen nå, sammen med det ene fra Rødt. På borgerlig side, Venstre, KrF og Høyre får nå til sammen 50 mandater, 10 mer enn FRP som har 40, og til sammen så er det da altså 90 mandater på borgerlig side og flertall der nå i kveld. La oss se et eksempel i kveld på hvor jevnt dette er og hva som foregår landet rundt. Vi tar frem Hordalandsbenken slik den så ut ifølge vår måling i går. Da hadde vi Magne Rommetveit inne som det siste mandatet fra Arbeiderpartiet. Han er en tidligere ordfører fra Stord. Han prøvde nå å snike seg inn her. Han skal ut på vår måling, og den som kommer inn, det er Fremskrittspartiets Laila Reiertsen fra Fremskrittspartiet, som tar plass på denne benken og dermed gir et mandat ekstra til de borgerlige. Men her er det jevnt, det står bare om noen få hundre stemmer. Stein Kåre, SV ser ut til å være i trøbbel her, og hva skyldes det?